fumo. Ja, har du fuma? Bra. Fyr cheese! Cheese! Fyr cheese! Kom nærmere da, kom igjen. Kan du gå ned her? Kom igjen. Kom igjen da. Da bor vi nærmere. Ja, men hvis han går nærmere kan han ikke se det opp på lufta. Kom igjen da, ja, det begynner. Ja, men da kan han ikke se det opp på lufta. Ja, men nå kan han. Cheese! Ian!